Fride Selnes Jensen heter jeg. Jeg er opprinnelig fra Nøtterøy, den lille øya man kjører gjennom for å komme til ferieparadiset Tjøme, men har bodd i Oslo de siste 5 årene. Jeg er 25 år gammel og snart ferdigutdannet kunsthistoriker fra Universitetet i Oslo. Fra tidligere har jeg også en grad i kultur og kommunikasjon, og så jobber jeg dessuten som kulturredaktør og journalist for Universitas, landets største studentavis. Visuelle uttrykk og formidling har alltid vært en stor interesse, og dette gjenspeiles i mine studievalg. Det er også grunnen til at jeg ønsket å være praktikant her i kunst. Jeg og Linn skal følge Silje i hele mars. Vi skal lære å produsere video, vi skal lage kunstkritikk, og vi skal lære hvordan Silje gjør det hun gjør. Jeg er litt kamerasky, men jeg er også klar for en utfordring. Let's go!